lo caen. Podríamos poner. Ja, det er fordi jeg lander oppe der, så hvis jeg får damage her da. Ok, du, dritt du airrape så veldig mye. Det er litt airrape. Wow. Da kan jeg gå og hjelpe meg. Er det her folk med meg? Det er godt. Men herregud, hjelmer du! Hjelp! Kom igjen, det går... Åja. Jeg tror... Kom igjen. Før de konfirmer... Jeg blir så sur hvis de konfirmer meg. Det er det så stygge. Han ser ut som han er helt stygg. Hvem er det å se på YouTube? Jeg sa ikke. Ganske mye. Er det fordi jeg ikke er med? Skal jeg stoppe summen bare? Å, jeg kan skulle av meg. Du er søt.